Velkommen til Gullspiren Bergen 2021. Jeg er Jannicke Olsen, og jeg skal være programleder og lose dere gjennom denne sendingen. Vi skal gjøre stats på fagskolespirene som har utmerket seg i løpet av studietiden og kåre årets beste studentarbeider. Det vil kåres en gullspire fra hver studieretning. Og vi skal også dele ut den høythengende fagskoleprisen til en utvalgt student, basert på nominasjoner fra faglige og vurdering fra en ekstern bransjejury. I dag skal våre avgangsstudenter hedres og feires. I Bergen skal det deles ut 4 årets gullspirer, priser fra de 4 studiene vi har. Og vi har flesteparten av de 12 nominerte med oss i studio bak veggene her. Grunnet strenge koronatiltak, så er de bak veggen. Vi skal også få en hilsen fra rektor Annelise Kjøning. Og vi skal prate litt med tillitsvalgt og avgangsstudent Victoria Turøy. Aller først skal vi få en hilsen fra rektor på Fagskolen Oslo og Bergen, Annelise Kjøning. Kjære Bergen-studenter, gratulerer med dagen. Gratulerer med gjennomførte studier, og gratulerer med en ny start på livene deres. I dag så kan dere være ekstremt stolte av dere selv. Ikke bare har dere gjennomført en høyere yrkesfaglig utdanning, men dere har også gjennomført en periode som har vært utrolig krevende, og kanskje den mest krevende i norsk historie. Jeg må si at jeg er ekstremt stolt over hvordan dere har håndtert det å være studenter under en pandemi. Dere har måttet være mer kreative, dere har måttet tilpasse dere til stadig skiftende rammebetingelser. Dere har måttet stole på dere selv og skape nye samarbeidsformer. Dere har vært mye mer digitale enn noen gang, og ikke minst har dere måttet jobbe hardt med motivasjon på tross av motbakke etter motbakke. Dette er erfaringer som er viktige for dere å ta med ut i arbeidslivet. For der vil dere også møte kompliserte oppgaver, kanskje krevende kollegaer, og små og store kriser. Dere er i ferd med å gå inn i et arbeidsliv som er utrolig spennende. Men også et arbeidsliv som har store krav til omstilling. Det grønne skiftet er i ferd med å inntre i hverdagen vår, og det vil komme til å prege stillingsbeskrivelser og oppgaver dere skal løse. Men jeg er veldig optimistisk for at dere skal finne deres plass i dette landskapet. Allerede nå så ser vi spennende eksempler på Bergen-studenter som har fått jobber innen kommunikasjonsbyråer, som UX-designere eller hos internasjonale møbelprodusenter. Så tusen takk til dere for den tiden vi har fått lov til å tilbringe sammen med dere, se dere utvikle og vokse. Og ikke minst en tusen takk til de fantastiske lærerne våre som har støttet dere underveis. Vi håper å se dere tilbake her på Fagskolen Kristiania eller på ulike arenaer i bransjen i årene som kommer. Gratulerer med dagen! Og da sier vi takk til vår kjære rektor Annelise. Jeg vil starte programmet med å fremheve at det er avgangsstudentene våre som er i fokus. Det er deres dag i dag. Det flotte studioet vi sitter i her i dag, laget av noen av andre års interiørstudenter. Dette er et av konkurransebidragene på konsept for studioscenografi på oppdrag fra DIKU, som er Direktoratet for internasjonalisering og utvikling i høyere utdanning, for deres konferanse i november 2020. I dette koronaåret ble konferansen dessverre heldigital, så vinnerbidraget ble aldri bygget, det ble aldri laget et fysisk studio, men arbeidene var så gode at vi ønsket å bruke ett av bidragene i denne gullspiresendingen. Og denne gruppen bestod av 6 studenter, som var Maja Guttorm, Silje Andersen, Julie Hennestad, 3 av studentene Ardita Gashi, Anja Nindberg og Alexander V. Boket har også utført det fysiske studiosettarbeidet. I sin statement sier de: vi ønsker å fremme deres budskap ved å skreddersy et design laget for DIKU og deres publikum. Gjennom en god atmosfære dyrker seg frem gode ideer. Gjennom gode ideer kan vi inspirere for videreutvikling og et godt miljø for læring.
Tusen, tusen takk for innsatsen til disse studentene. Dere kan være veldig stolt av dere selv. Og fra interiørstudenter skal vi nå over til en annen avgangsstudent på film, som også er tillitsutvalgsrepresentant. Victoria Turøy, du er en travel dame. Du har hatt manus og regi på eksamensfilmen Gnist. Kan du si litt om hva filmen handler om, og om teamarbeidet der? Gnist er en kort film som handler om ektepar Solveig og Odd, som er på hytten. Og de har det jo godt sammen, men Solveig spesielt savner mer nærhet og intimitet. Så i filmen så ser vi hvordan hun prøver på det å bli nærmere med Odd. Og jeg har liksom sett i det siste en del serier, film og kunst hvor det settes mer fokus på intimitet mellom eldre personer. Så jeg synes det var litt fint. Og så snudde litt om på det, for ofte er at mannen ønsker mer intimitet, men her er det da Solveig som ønsker det. Jeg synes det er et strålig bidrag, for det er akkurat sånn som du sier, sant? Ofte så er det fokus på unge, action, og så videre, så de får en veldig høy stemme, men at du velger da å ha en mer lavmeldt film som handler om eldre, og ikke minst en kvinne i hovedrollen, helt fantastisk. Kan du si litt om teamworket, teamarbeidet og samarbeidet med det crewet du har hatt? Ja, vi er jo en veldig lite gjeng. Vi er 6 stykk. Og så hadde vi med Kjell Inge, som går på første året på film. Så på veldig liten tid så har vi smelt sammen en eksamensfilm, så det har vært veldig hektisk. Men alle er så flinke i klassen, og alle er veldig flinke på sine områder. Så det har jo vært hektisk, men vi har kost oss skikkelig, og det har gått veldig bra. Er det en fordel at dere er såpass få, at dere er bare ett team i klassen, og ikke flere team i klassen som jobber med mange filmer? Ja, det er jo det. Vi kommer veldig nær hverandre, og får et mye bedre samarbeid, føler jeg. Vi er kanskje litt sårbare også, da, sånn spesielt når det har vært korona, hvis noen er syke. Men alt i alt så synes jeg at det er en fordel ved at vi blir veldig, veldig godt kjent. Hvis du skal trekke frem noe, hva har du lært mest av på studiet ditt? Det er kanskje det jeg sa litt i sted, at du kan lage en kortfilm på så kort tid. Både forarbeidet og selve filmingen og etterarbeidet. Med veldig lite ressurser og liten tid, men det er veldig lærerikt. Så jeg tror det er hvor fort man kan gjøre et prosjekt på liten tid. Det tror jeg har lært mest av. Hvis du skal gi noen gode råd til førsteåringene, så nå blir andreåringer til høsten, hva ville det være? Det tror jeg hadde vært å bruke de ressursene de har her på skolen godt. Vi har jo mye utstyr, og veldig, veldig flinke lærere. Det å møte opp. Fordi at når du er ferdig her, så kan alt det du har jobbet med, kan du bruke videre når du skal ut i arbeidslivet og på jobb. Og det er her man, når man er i praksis, man skaper kontakter. Og, ja, jeg tror bare å være her, men også kose seg. Det kan være veldig hektisk. Så det er viktig å kose seg, sove godt og spise godt. Veldig gode råd der, Victoria. Ja. Hva er de beste minnene dine her hos oss? Eller fra oss? Det er mye. Vi har hatt mye gjestelærere inne som har vært der. Så vi hadde for eksempel regi-workshop med Gine Therese Grønner og Kristoffer Joner. Det var midt i korona i en park, men det var veldig gøy. Og så har det vært at vi har filmet 2 prosjekter, i hvert fall ut på Turøy, der slekten min er fra, i oldemor oldefar for sitt hus. Så det har vært veldig kjekt. Men eksamensfilmen toppet det hele. Da var vi på en øy i Fusa. Vi hadde hele øyen for oss selv. Det var helt fantastisk. Fin location. Ja, det tror jeg kanskje de 3 tingene.
Og da mitt siste spørsmål, Victoria. Hva planene videre? Plan videre er til høsten skal jeg jobbe, være koordinator for Røst, som en filmworkshop for unge. Så skal vi koordinere når vi skal produsere to kortfilmer. Og så skal jeg jobbe på et dokumentarprosjekt sammen med Kjell Inge og Isak som går i første klasse. Så det blir veldig spennende. Ja. Ja, men da sier jeg tusen takk til deg, Victoria. Takk selv. Og lykke til videre. Og vi får nok se deg litt senere i sendingen også. Mm. Skal ikke si hvorfor, men vi får vite det snart. Ja. Og da sier jeg takk til deg, Victoria. Takk. Og nå er vi kommet til den delen av sendingen der det er knyttet mest spenning til. Hvem blir årets gullspirer i Bergen? Fantastisk inspirerende å se de flotte studentarbeidene som er nominert her i dag. Hovedlærerne de har hatt en svært strevsom jobb med å finne vinnerne av gullspirene og de nominerte til årets fagskolepris. Og vi skal begynne med 3D animasjon, som er vårt minste studie. Helge Kirkeaune, han er en mann med mange jern i ilden. Han er hovedlærer for to studier, grafisk design, 3D og animasjon, og er i tillegg designlab-ansvarlig. Velkommen til deg, Helge. Takk, takk. 3D og animasjon, det er en sær og svært kreativ, spennende gjeng i Bergen. De utmerker seg godt med at de har et kjempegodt klassemiljø, og er veldig kjekke folk, bare som mennesker er de super-allreite. Og jeg har også hørt at de fleste i klassen skal ta seg et jobbår før de skal videreutdanne seg i New Zealand eller England. Ja, etter som jeg har skjønt, så er det det som er planen. Hvordan har det gått i disse koronatider med lærere og studenter? Vi har egentlig klart oss ganske bra på 3D. Da. Vi er jo digitale, eller det er vel alle kanskje, men jeg synes kanskje på 3D så har det gått greit, eller kanskje bedre enn på andre fag. Kanskje fordi de er vant til å være mer på sånne plattformer, for å kalle det det. Når de jobber og snakker med hverandre og så videre.
Er det noen egenskaper du tenker de har utviklet særlig på grunnlag av at de har måttet jobbe så mye digitalt? Som kan gi dem et fortrinn i arbeidslivet fremover? Ja, de er i hvert fall flinke til å organisere og kommunisere og jobbe fulldigitalt. Selv om jeg håper at vi slipper å gjøre så mye av det i fremtiden. Men noe vil det nok alltid bli. Og spesielt kanskje i den bransjen de kommer i hvor man kanskje kan få en jobb i utlandet og må sitte kanskje et annet sted og jobbe. At man da må kommunisere med, på de digitale plattformene. Alle klasser er litt forskjellige. Og er det noe som er spesielt med denne klassen? Ja, de er ikke så store da. Det er en liten gjeng, men det er en veldig god gjeng. De er godt miljø. Jeg føler at de har klart å liksom dra hverandre opp. Altså når noen har liksom vært litt bakpå, så har de andre liksom kom igjen, stå på, vi må gjøre dette, få det til. Så det har vært veldig, ja, de har vært flinke innad i klassen på en måte, med hverandre. Og noen som klarer å drive det frem også, selvfølgelig. Ja, hvem er de nominerte, og kan du si litt om de, Helge? Ja, det har ikke vært lett da, å nominere, i og med at det er en såpass god gjeng. Men de nominerte er for så vidt Vivian, Åsne og Kisha. Jeg skal si litt om alle sammen. Begynner med Vivian. Hun ble nå kjent som pizzadamen, for så vidt, for hun alltid spiste pizza den siste tiden. Men hun er absolutt en humørspreder, som har skapt litt moro og sånn i klasserommet. Hun har gjort mye gode jobber. Og siden hun, jeg tror det er pizza-greiene, har hengt med henne ganske lenge, for hun hadde en oppgave på første året, hvor hun faktisk kom i Grandiosa-genser og presenterte da en pizza-oppgave, hvor hun hadde animert noe sånn veien til Grandiosa-pizzaen. Så hun er nok glad i pizza i hvert fall. Og som sagt, gjort mye bra, og tror hun kommer til å gjøre veldig mye bra fremover også. Veldig engasjert student. Så vi har Åsne, som er også en av de flinke studentene vi har hatt. Veldig, kanskje ikke så den som gjør mest liv av seg, men hun tar utfordringer, finner ut av ting, lærer seg ny programvare hvis det trengs. Så hun er veldig på den måten. Og så har vi Kisha, som er den eneste som faktisk er her i dag, da, fordi de andre er på ferie og sånne ting. Hun er jo en av de virkelig dyktige sånn designmessige studentene vi har. Veldig godt øye for design. Hun er veldig dyktig til å tegne. Hvis jeg ikke tar helt feil, så driver hun og faktisk tjener litt penger på tegningene sine. Allerede, for å si sånn. Så, og gjorde et ganske artig prosjekt nå på eksamensgreiene sine, hvor hun faktisk også lagde en lite spill. Så hun er heller ikke redd for tydeligvis å hoppe inn i nye utfordringer og gjennomføre det da, på en måte. Og leverte veldig mye bra gjennom alle disse to årene, for så vidt.
Og nå, Helge, er vi veldig spent på at du skal avsløre hvem vinneren på 3D-animasjonen er. Ja. Kanskje ikke så veldig spennende, i og med at vi bare har en her, da. For så vidt. Ikke det. Hun hadde vært vinner uansett. Kusea, du er heldig vinner av gullspiren på 3D. Tusen takk. Vær så god. Og så skal du også få en liten goodiebag i tillegg. Så det var gavekort da. Det kommer visst, var det ikke det? Ja, gavekortet er litt forsinket, så du får en midlertidig sånn voucher på gavekortet ditt på 1000 kroner. Ok. Det var overraskende, men jeg er glad jeg fikk det. Har du noen ord du vil formidle til? Egentlig så bare, jeg er ganske glad at jeg kom her, for da fikk jeg møte alle de i klassen min, og fikk oppleve det jeg har gjort her. Det viktigste er egentlig at jeg har lært meg at jeg kan gjøre, eller utføre mye, så lenge jeg utfører det, skulle jeg si. Mm. Også så Helge også fremhevet i sted, sant? At du er flink på andre ting også, sant? Du er kjempeflink å tegne også, og hvordan du bruker den styrken eller den evnen inn i det du jobber med og er utdannet innen 3D og animasjon. Det er veldig fint å høre, og vi ser frem til å se arbeidet du har gjort i fremtiden. Mm. Yes. Ja. Da gjør jeg sånn. Kan jeg da bevege meg over? Og da skal vi ta en liten vaskebordpause før neste pulje, som altså er grafisk. Så jeg var ansvarlig for åpningsscenen hvor hovedkarakteren går imot kameraet som har en overgang til et annet shot via et speil, som var inspirert av en lignende scene i filmen Contact. For å lage overgangen fikk jeg et utvalg med klipp som skulle bli til to shots, karakteren som ser seg i speilet og snur seg, og det tilsvarende speilbildet. For å plassere speilbildet tracket jeg speilrammen og keyet ut det grønne arsket vi hadde plassert på speilet, og la til flekker og ujevnheter for å få det til å se ut som et speil. Jeg jobber med scene 7, shot 1. Da har jeg brukt programmet Blender til å lage disse røykeffektene. Da har jeg brukt en effekt i Blender som kalles for Quick Smoke. På grunn av denne Quick Smoken så har jeg lært hvordan jeg kan lage disse røykeffektene til de shotene jeg skal bruke i vår trailer. Jeg fikk ansvar for scene 7. I denne scenen skulle vi ha med et 3D-objekt. Dette 3D-objektet fant jeg online, så jeg måtte fikse litt opp i det. Jeg animerte alt sammen i Cinema, fikset modell i Maya og teksturerte i Substance Painter. Til slutt så fikset jeg opp alt sammen litt i After Effects. Jeg jobber med button-scenen, som er den siste scenen i traileren. Jeg hovedsakelig jobber med den i Cinema 4D, hvor jeg har blokket scenen. Så har jeg funnet assets på internett som jeg har teksturert i Substance Painter og puttet inn der hvor blokkingen var. Jeg har så lyset scenen, så har jeg rendret ut scenen, og så har jeg satt alt sammen inn i After Effects for siste effekter. Og
Og det vi fikk se nå var en liten bakomfilm laget av studenter i 3D og animasjon. Og det var til en oppgave, de hadde en temaoppgave, så laget den ene gruppen en slags liten bakomfilm også. Vi skal gå over til grafisk design, og velkommen til Torbjørn Kongshavn. Du er faglærer på grafisk og har det meste av undervisningen der. Du kjenner studentene dine godt, og du skal også dele ut Gullspireprisen. Kan du si litt om hvordan det har vært å undervise i dette året med korona? Ja, det har jo vært en liten utfordring innimellom. Stort sett så har det gått greit. Men det er jo en utfordring å jobbe i et sånt fag der du faktisk må både vise og hjelpe og se og prøve ut når det bare er på digitalt. Det kan jo være en ekstra utfordring dette året. Hva har du gjort for å løse det? Det har jo vært spesielt med enkelte oppgaver har det jo vært ganske vanskelig. Men de gangene det har gått veldig bra, så er det jo faktisk med å dele opp undervisningen. Dele det opp i små bolker, sånn at de ikke faller av. Ikke holde foredrag i 6 timer, sånn som jeg begynte med. For da tror jeg det var veldig mange som falt av. Og det var jo en av studentene mine som fortalte at hun måtte innrømme at hun hadde holdt på å bake kake mens jeg var og talte på Zoom. Og hun er en av de flinke også, så det, jeg tror nok jeg holdt i begynnelsen litt for mye foredrag. Og det tror jeg nok var litt kjedelig. Mm. Ja. Har du noen tips til å unngå svarte skjermer og lyd av? Dele det litt opp med litt quizzer, litt øvelser. Gjerne litt sånn, nå ses vi tilbake igjen her om en time, halvannen. Og jobb med de og de tingene, og så tar vi veiledning. Og så veldig ofte så har det funket med backroom. Det har funket. Ellers så vil jeg jo si at det har vært en prøvelse, ikke bare for studentene, men også for oss lærere. Ja, ja, men de kom seg helskinnet gjennom året, og du skal ja. Si litt, for vi har 3 nominerte, kjempeflinke fra ja. Grafisk design. Ja. Kan du si litt om de nominerte? Ja, de alle 3. For det første, jeg synes egentlig at stort sett så har hele klassen kommet veldig godt igjennom det. Det har jo selvfølgelig vært noen, det har vært litt vanskelig å ha god kommunikasjon med. Men de 3 nominerte er jo veldig gode, alle 3. Jeg synes egentlig at de fortjener en diplom alle 3, men nå er det liksom en av de som vinner da. Men nå tar jeg bare litt grann sånn om hver av de, kort. Vi har Lene. Hun har veldig gode analyser, fremstilling i prosess. Gjennomført og veldig konsistent. Hun har vært veldig deltagende, har gode samarbeidsevner. Er lydhør og arbeidsom. Hun leverer helhetlige konsepter som viser gode evner i bruk av hierarki, proporsjoner, typografiske kontraster, bruk av grid. Jeg ønsker hun veldig lykke til. Hun har fått seg jobb. Og du er absolutt en ressurs, Lene. Ida er svært god på tydelige analyser og prosesser. Hun er strategisk, gjennomtenkt, reflektert. Har en viktig del av kommunikasjonen under korona. Hun har alltid vært til stede på Zoom og deltatt og gjerne svart når jeg har spurt om ting. Og arbeidsom. Hun leverer også gjennomtenkte konsepter med god lesbarhet, fargebruk,
typografi og en uhøytidelig kommunikasjon. Hun er litt like før det baby, så jeg ønsker hun lykke til med den nye tilværelsen hun skal oppleve snart. Og så er det Alexandra, vår mock-up-dronning. Hun har faglig teft for tydelige og estetiske sluttresultater. Veldig tydelig på bruk av typografi, hierarkier og brukervennlig design. Gode analytiske evner. Har vært deltagende og arbeidsom. Og ekstremt god til å visualisere fremstillinger og å publisere. Alexandra, du kan få A4-prosjekter til å glitre. Lykke til med ny jobb. Hun har også fått seg jobb. Du er et funn for den nye arbeidsgiveren din. Så de tre, de er absolutt verdig et diplom, alle tre. Men det er jo da dessverre bare en av de som vinner. Så det får vi se om et lite øyeblikk. Men før vi skal se på det, så skal vi se showreel til disse tre flinke studentene dine. Ja. Og da står det tre spente unge damer her. Og da, Torbjørn, er tiden kommet for at du kan avsløre hvem vinneren av årets gullspire i grafisk design er. Ja. Beklager, Alexandra og Ida. Det ble Lene.
Wow! Tusen takk! Vær så god. Her er et gavekort. Takk! Og så er det et diplom. Tusen takk! Og så er det da en liten gavesånd. Takk! Jeg skulle gjerne gitt klem, ja. Men det får ikke jeg lov til akkurat nå. Takk. Vær så god. Vær så god. Dere er alle verdige vinnere. Nå ble jeg helt skjelven. Guri. Ja. Ja. Det var veldig uforventet. Var det? Ja. Oh, ja. Men herregud, tusen takk. Og du og Helge har jo vært så flinke og lært meg alt. Jeg kunne jo ingenting. Jeg kunne jo ikke ta farge i Photoshop en gang før jeg begynte. Så dere har jo lært meg alt jeg kan og veiledet meg. Og uff, tusen takk. Uff, jeg ble skjelven nå. Ja. Ja. Ja, gratulerer, gratulerer. Men nå er vi ferdige her. Som rektor nevnte i sin hilsen om avgangsstudenter som har fått seg jobb før de er ferdig med utdanningen i Bergen, er faktisk to av de nominerte, Alexandra, som har fått jobb på Havnevik strategiske kommunikasjonsbyrå, og så har vi fått Lene, som har også fått jobb i Agens, og det er et UX-brukeropplevelsesbyrå. Så allerede nå, før de er ferdige på skolen, har de altså landet en jobb. Da skal vi over til neste pulje. Før det skal vi ha en vaskepause. Og den tar vi nå. Og da vil jeg ønske velkommen til hovedlærer Anne Dorte Kalve, som er hovedlærer for filmstudiet i Bergen. Anne Dorte, velkommen hei. Til oss. Hei, hei. Takk for det. Har du noen høydepunkter, øyeblikk som peker seg ut på filmstudiet i år? Høydepunkter? Altså, jeg synes jo det var veldig koselig å være med på ut på Location Scout med disse andre klassingene. Vi var noen nydelige steder, og det var egentlig veldig, veldig kjekt å være med og se hvordan de jobbet. Ja. I hvilke forbindelser, hvilke temaoppgaver var dette? Dette er eksamensfilmen, tema 16. Ja. Der de laget denne Gnist-filmen? Ja. Ja, det stemmer. Hvem har du nominert? Du, jeg har nominert Petter og Petter og Victoria. Mm. Så hvorfor har du valgt å nominere disse tre? Jo, det er jo fordi de er veldig dyktige. Jeg skulle jo da ønske at jeg kunne nominere fire stykker. Spesielt i år, fordi at de er fire stykker som på en måte er pådrivere i klassen. Så Hedvig, sorry! Men det kunne bare være tre, og dette er noen verdige nominerte. Mm. Hvordan valgte du selve vinneren av Gullspiren? Som sagt så var det veldig vanskelig siden vi var fire stykker. Så jeg må innrømme at det måtte litt loddtrekning til. Oi, ja. Loddtrekning? Ja. Men det betyr ikke at disse tre ikke er virkelig verdige nominerte, altså. Og det er de. Ja, men da skal vi få lov til å se noen studentarbeider, vi av de nominerte. Ja. Stolen her, har du stengt litt lakkering, ja? Den støge stolen skal brennes. Støgestol. Den skal brennes! Jeg kan lage den selv. Odd! Nei. Slitt! Odd! Jeg skal lakere den. Lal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 
Solveig. Hei du, hva kan jeg hjelpe deg med? Vaskemaskinen til pappa er ødelagt. Ja, da er du kommet på riktig sted. Der var du, ja. Jeg må virkelig beklage, det er helt umulig å ha kontroll på henne. Åh, jeg kjenner meg igjen da. Men jeg forstod det slik at dere kunne trengt en vaskemaskin. Ja, men jeg tror vi er på jakt etter en fabrikk. Maskinen her er ikke fabrikken. Nina, kom igjen, du har ikke tid til dette. Den vaskemaskinen du ser på her, det er en av de aller beste jeg har. Og vet du hva, han kan snurre like fort som lynet. Nina, kom igjen, vi må rekke skolen. Vi har ikke kommet. Coming from, yeah. Mm-hmm. Og da, Anne-Dorte, er tiden kommet for å avsløre hvem som er gullspirevinneren i år. Ja, før det så har jeg veldig lyst til å si noen ord om alle de nominerte. Petter Nervik, du har altså noen egenskaper som er veldig viktige å ha på en filmproduksjon. Du utstråler trygghet, ro og kontroll. Du er ikke den som roper høyest, men når du snakker, så hører folk etter. Og du er også den som er litt sånn tenkende, funderende. Men du er også veldig åpen for innspill fra andre, og har en god og lun humor og et lunt smil. Og du har en stor interesse for foto, og du er et stort fototalent. Og ikke minst så ser vi dette i eksamensfilmen du har nå spilt inn. Ja, så har du Petter Stokke, som da er litt mer kjapp og kvikk, positiv, liker å få ting gjort, får andre med seg, kom igjen, nå gjør vi dette her. Og du har gjort en utmerket jobb som utstyrsansvarlig, du er også trygg på det tekniske, og det har vært en fornøyelse å ha han med i førsteklasseundervisningen på foto som fagassistent. Du har også fått skikkelig dreis på lyssettingen, og det er virkelig høy kvalitet på lyssettingen, både på nattevakten og på Gnist.
Og så er det Victoria. Så du er usedvanlig god på samarbeid og virker veldig samlende på filmklassen. Du utstråler ro og trygghet, og du har full kontroll. Tilsynelatende. Og er den som alltid møter opp til undervisning. Du er også veldig sånn diplomatisk og lyttende. Hører på forslag, men du lar deg ikke pille på nesen. For hvis det er noe som du har bestemt, så kjører du det igjennom. Og det er bra. Regitalent og produsenttalent. Så dette blir veldig bra fremover. Da kan du avsløre vinneren, ja. Dorte. Og vinneren er altså Victoria. Da, gratulerer. Tusen takk. Gavekort og diplom. Takk. Vær så god. Jeg har lyst til å klemme deg. Ja, i like måte. Vi tar det etter korona. Ja, tusen takk. Det var litt uventet. Så er det goodie bags til alle. En til deg. En til deg. Ja, tusen takk. Vær så god. Vær så god. Tusen takk. Skal jeg si noe? Ja. Tusen takk, Anne Dorte. Jeg vil egentlig bare si at alle fortjener at det hadde ikke vært, alle disse prosjektene og filmene og gode samarbeidet uten dere. Uten Petter. Hedvig, Adrian, Sigurd og alle de andre som har vært med. Takk. Uventet. Det er også verdt å nevne at de to nominerte, Petter Stokke og Petter Nervik, er to avgangsstudenter som har fått jobbtilbud før endt utdanning. De skal begge jobbe på spillefilmen Krigsseilerne, og Petter skal også 2 måneder på Svalbard som produksjonsassistent. I pausen nå så skal vi få se en film av en av de nominerte, Petter Nervik. Nyt filmen Lyden.
sist, men ikke minst, har vi interiør, som er det største kullet vårt. Velkommen i studio, hovedlærer Jane Seberg. Du har ansvar for blant annet skoleprosjekter, som vi ser resultatet av i studio her i dag. Er du stolt? Veldig stolt. Jeg har tenkt å nevne at vi har vært så heldige å ha tre live prosjekter i løpet av det siste året, blant annet Studio for DQ, som vi kunne bygge her, og en butikk som er åpnet i forrige helg nede på Bryggen. Så ja, vi er veldig stolte, studentene mine. Hva kommer du til å huske med årets avgangsstudenter? Ja, det har vært en merkelig år på alle måter, men disse gjeng har passet på hverandre. De har støttet hverandre, og det har vært veldig godt å si. Noe positivt jeg har observert og berømt med de studentene i år, er hvor mye de har lært gjennom ikke minst sine frustrasjoner og feiler de har gjort. Jeg vil bare si gratulere til INT2, lykke til, og jeg gleder meg til å følge dere videre her i livet. Kan du si noe om prosessen på valget av de tre nominerte? Ja, som de andre hovedlærerne har sagt, det er ikke lett å velge bare tre utover en såpass stor kull, som du sa, vi har på interiøret. Men vi hadde kriterier som vi måtte legges til grunn, og det var faglig dyktighet, faglig utvikling, faglig leveranse og en student som gjennom sitt arbeid inspirerer andre studenter. De tre nominerte, Mathilde, faglærer Mathilde og jeg, satt og valgte hver sitt på en liste, og vi var ganske enige med de tre som vi er nominert. Alle tre har vært veldig mye til stede, de har deltatt aktivt i timene, og de har ikke minst utfordret oss lærere veldig mye i de løpet av de to siste årene. Alle tre er flinke å forankre valgene sine i både teoretisk og erfaringsbaserte research. Alle tre er kreative på hver sin måte. Om det er å velge spennende materialer, er det å finne på gode løsninger. Og ingen av de tre som er nominerte har vært redd å eksperimentere og blande teknikker for å visualisere sine ideer til kundene. Skal jeg avsløre hvem de tre er, kanskje? Før vi avslører det, før vinneren, kanskje, ja, så kan vi kanskje se studentarbeider, og så kan Jane si hvem de nominerte er etter vi har sett studentarbeidene. Hvem er de nominerte? Ja, nå er vi spent. De tre nominerte for Interiør 2021 er Talia Borsholm, Guro Olsen og Hanne Håkonsen.
Med å bare si litt om alle tre som jeg nevnte i sted har veldig lik kvalitet, men vinneren av gullspiren på interiør i år har pekt seg ut med hennes unik tilnærming til løsninger, estetikk og måte å kommunisere på. Hun er helt unik, hun sier det selv, og hun klarer å formidle både muntlig og visuelt. Hun er ikke redd for å si sin mening på en saklig måte noen ganger, og hun har utfordret oss lærere hele veien, noe vi setter stor pris på. Har du gitt en tillitsvalg i klassen? Det er Thalia Borsholm. Gratulerer, Thalia. I'm gonna cry. Så, her er gavekortet fra Fagskolen Kristiania og en liten diplom. Thank you very much. Og så har jeg en goodie bag til alle tre. Vær så god. Og gratulerer dere også. Ja, som Torbjørn sa, jeg vil gi dere en klem, men hvis neste år. Men hvis du vil si noen ting, Thalia? Ja, jeg vil egentlig bare si tusen takk for både nominasjonen og for at jeg fikk lov til å vinne, og tusen takk da til dere to for å ha stått der med meg og vært like nervøs. Hei mamma, forresten. Jeg kommer til å begynne å grine hvis jeg snakker videre. Tusen takk. I'm gonna cry. Takk skal du ha. Tusen takk. Og gratulerer alle tre. Thalia er også nominert til fagskoleprisen som går på tvers av Oslo og Bergen, og kåringen vil bli senere i dag. Nå skal vi ha en visning av en musikkvideo, og det er av studenten Henriette. I was lucky I got to know you before we fell through and they went dark. I still treasure all our memories. It's not like they're lost to me, though you are. What we had was nice and good, though I think we understood it was never meant to last. There was always something amiss, kind of piece that didn't quite fit. That doesn't mean I didn't love you. We had our ups, we had our downs. We'd be laughing all the time, like we were acting out an old movie. We'd dance all night and sing aloud. You'd have me falling underneath the stars. I would only be dreaming of you. What we had was short and sweet, kind of fairy tale you tell to the kids, though they won't be us. There was always something amiss, kind of piece that didn't quite fit. That doesn't mean I didn't love you. There was always something amiss, kind of piece that didn't quite fit. That doesn't mean I didn't love you. There was always something amiss, kind of piece that didn't quite fit. That doesn't mean I didn't love you. I loved you, loved you, I loved you, I loved you. Tusen takk for meg. Mitt navn er Henriette Linja, og dette var sangen min Doesn't Mean I Didn't Love You. Og da sier vi tusen takk til Henriette for det flotte musikkinnslaget hennes.
Og nå nærmer vi oss slutten på sendingen her i Bergen, og jeg vil si tusen, tusen takk til den fantastiske fagstaben for en formidabel innsats og omstillingsvilje i disse tider. Jeg vil takke førsteåret filmstudentene som har vært med som teknisk crew på denne sendingen. Og Kjell Inge har vært innspillingsleder, og så har vi Preben, Sindre, Ime og Anniken. Og jeg håper at dere har lært mye under kyndige sendeledelse av faglærer Fraser Keddy. Jeg vil også takke Oslo-studentene Nino Makrashvili fra Grafisk, som har laget årets gullspire designkonsept. Og Denise da Silva fra 3D, som har stått for all animasjon. Som Nino sier, stikkord for konseptet er transformasjon, som er hentet fra Christiania sin grafiske profil og visjon. Transformasjonen visualiseres gjennom fra larve, student, til sommerfugl, ferdig utdannet, ut i bransjen og fly på egne vinger. Og han har brukt gradientfarger som graderer seg, som uttrykker denne transformasjonen. Og fontmessig sett så har han brukt slanke bokstaver som gradvis blir fetere og fetere bokstaver til vår egen Christiania-font. Inspirert av årets gullspire-konsept samt å plukke opp litt av det rektor sa om det grønne skiftet, der det refereres til klimautfordringen og nødvendigheten av forandringer i en mer miljøvennlig retning som er forankret i FNs bærekraftsmål, avslutter vi sendingen fra Bergen med noen, ja, bokstavlig talt bevingete ord videre på veien til våre avgangsstudenter om å finne en plass i dette nye arbeidslandskapet. Vet larven at den skal bli en sommerfugl? Vet den at den skal gjennom en forandring? Vet den hva den skal bli når den er ferdig utviklet? I biologien er en kokong et beskyttende hylster som insektslarver spinner omkring seg før forpupping. Hylsteret verner om den lille larven, mens den utvikler seg fra pupp til fullvoksent vesen. Dette kokongstadiet forekommer kun hos arter som gjennomgår en fullstendig metamorfose. En gjennomgripende indre og ytre forvandling. I to år har dere inkubert, utviklet og forvandlet dere til sommerfugler her på Fagskolen Christiania. Nå er dere klar til å fly ut i verden og gjøre masse spennende prosjekter. Det sies om en sommerfugl slår med vingene, kan den skape en orkan på den andre siden av jorda. Nå ble det litt grann her i forhold til tekstene, så jeg må rett og slett bare gå over til manuset mitt og lese videre. Her fra manuset mitt. Det sies at om en sommerfugl slår med vingene, kan den skape en orkan på den andre siden av jorden. Så sørg for at det er nettopp din spesielle skaperkraft, din særegenhet og twist som er med på å heve det arbeidet du gjør. Fly fra blomst til blomst. Finn din helt egen kreativ uttrykksform. Lek, vær nysgjerrig, bland sammen, sanseinntrykk. Ha to tanker i hodet samtidig. Skap tankekombinasjoner med de store ideene. Eksperimenter med de store ideene. Fly høyt og lavt og vær modig. La vingeslagene dine føles som små energieksplosjoner alle rundt deg legger merke til. Og ikke vær redd for å krasjlande innimellom. For det kreative mennesket, det er ikke A4. Det kreative mennesket undertrykker frykten for å mislykkes. For det verste er ikke å drite seg ut. Det verste er å være middelmådig. Kreative mennesker er fargerike sommerfugler. Som tar sjanser, det må de, det må dere, for det er dere som skal ut og forandre verden.
Så lykke til alle sammen, og med det så vil vi takke av fra Bergen. Men bli på denne kanalen, og så vil dere bli sendt over til Oslo-sendingen etter en liten pause. Og da vil det bli utdeling av den høythevende fagskoleprisen klokken 16. Og husk at vi har en nominert fra Bergen, fra interiør, Natalia. Så da er det bare å takke av for oss her i Bergen. Hei alle sammen. Mitt navn Randi Hobøl, og jeg ansatt på fagskolen. Det altså ikke jeg som fagskolens jury, men jeg har vært heldig å sitte sammen med de dere ser nå, og hørt deres vurderinger av hvem som skal få fagskoleprisen. Fagskoleprisen blir jo gitt til en eller en gruppe studenter som har utmerket seg. Gjerne med jeg skal si, fagskolen synlig eksternt. I tillegg så skal det jo være godt utført, de forskjellige jobbene. Og, ja. Så det har vært en spennende møte med juryen, for vi har jo veldig mange forskjellige studier, så det var veldig jeg tror det var ganske vanskelig, men de har kommet frem til et resultat, og de var også ganske enige. Så i den eksterne juryen har vi Kristine Akerø, som jo har greie på interiør, og ja, det vil sikkert presentere seg litt etterpå. Så har vi Bjørn Ivar Thomassen, som har greie på grafisk design og illustrasjon. Altså, de har greie på mye mer også. Men, og så har vi Stian Klepp fra et mer teknologisk ståsted, men som dere ser det mange gitarer i bakgrunnen. Så vi gleder oss til å høre deres vurderinger. Vær så god. Hei, mitt navn Kristine. Jeg har fått gleden av å delta i årets jury for fagskoleprisen 2021. Selv så jeg tidligere student ved fagskolen Kristiania. Det var i 2020 at jeg fullførte graden interiørdesign på fagskolen i Bergen. I dag så jobber jeg for det internasjonale selskapet Vita, som produserer møbler. Det har vært veldig spennende og ikke minst inspirerende å både se og bedømme alle studentarbeidene og bidragene til årets fagskolepris. Heisan, mitt navn Bjørn Ivar Thomassen. Jeg jobber som grafisk designer og illustratør i Kind. Har rundt 8 års erfaring i bransjen nå. Har fått gleden av å sitte her i juryen og få se på veldig mange spennende og interessante jobber. Jeg heter Stian Klepp. Jeg leder for salg og forretningsutvikling i IT-konsulentselskapet Forse. Jeg har fått æren av å være med i juryen til fagskoleprisen 2021 sammen med Bjørn og Kristine. Det har vært givende å se så mange gode bidrag til konkurransen, hvor det har vært et høyt nivå med faglig kompetanse. Takk skal dere ha. Nå øker spenningen, så nå skal vi få høre juryens begrunnelser for kategoriene bronse, sølv og gull, altså de edle metallene. Så vær så god. Jeg skal begynne med å lese opp begrunnelsen for studentarbeidet som tildeles årets bransjeplass. Studentens arbeid er både kreativt, nyskapende og viser høyt teknisk nivå, men ikke minst faglig forståelse. Med hennes unike strek har hennes bidrag en enorm formidlingsevne, og hun drar juryen inn i en helt egen fantasiverden. Vi mener arbeidet holder et proffnivå som fint kunne vært presentert for filmselskaper, spillutviklere eller forlag. Studenten har også gjennom sin tid på fagskolen pekt seg ut som en aktiv student som har hatt gode bidrag til tverrfaglige prosjekter og arbeid. Fagskoleprisens bronseplass går til Linn Savert på illustrasjon. Gratulerer!
Da har vi kommet til sølvet. Dette er et godt stykke arbeid som er gjennomarbeidet, og tar konseptet godt ut i alle flater. God dokumentasjon. Det inneholder alt det man forventer fra profesjonelt hold. Pluss for at de har strukket seg litt ekstra. Et sterkt og tydelig konsept med en god profilmanual og nettside som viser god faglig forståelse. Spesielt likte juryen konseptet rundt oppbyggingen av logo, fargebruken og den stødige implementeringen gjennom de forskjellige platene. Gratulerer til teamet bak Identiteten for musikaliteten. Cecilie Myland, Jennifer Johansen, Camilla Haugland og Stine Hol. Fagskoleprisens gull er evaluert til følgende. Den evaluerte kandidaten holder et meget høyt faglig nivå. Produksjonen og det tverrfaglige samarbeidet har vært i fagskolens ånd. Kandidaten har en meget god formidlingsevne, og man kan virkelig føle kandidatens engasjement og at dette er noe vedkommende virkelig brenner for. Juryens tilbakemelding var at det var engasjerende, nervepirrende, intenst, at de fikk gåsehud, og at man måtte se enkelte partier flere ganger fordi det var så bra. Produksjonen er svært omfangsrik og dekker store deler av pensum, og framstår helstøpt med høy kvalitet i alle ledd. Kandidaten beveger seg bort fra det tradisjonelle og går grundig til verks for å lage en intens audiovisuell opplevelse for oss. En enstemmig jury har stemt fram at vinneren av årets fagskolepris 2021 går til musikkdesign ved Martin Østby Haugen. Gratulerer så mye. Kjære dere som hører på og ser på, nå skulle vi jo hatt foran oss hele publikum og en stor sal og så videre. Det har vi ikke. Vi sitter her, men vi forestiller oss at vi har publikum. Jeg vil som leder av fagskoleprisjuryen og fagskolens representant, så vil jeg takke dere alle for kjempegod jobb. Det stilte opp her, og jeg synes dere har gjort et strålende valg. Og jeg foreslår at vi rett og slett gratulerer både digitalt og fysisk med å klappe i hendene her nå. Så gratulerer til alle sammen, både de som vant, men også de som sendte inn
bra ting og som var med i konkurransen ganske langt opp. Men enstemmig jury, gratulerer til alle sammen.